Nå vi så heldige at vi har fått snike oss med den norske troppen. Hva tenkte du når hunden kom og angrep deg? Hei og velkommen til Empo TV. Vi befinner oss i dag på produksjonsavdelingen til Empo. Dette er vårt studio i dagens sending. Det skyldes at vi driver og bygger om studioet vårt i våre lokaler. Vi gleder oss til det nye studioet blir ferdig. Og nå får du se et lite klipp fra ombyggingen. Denne uken ble det arrangert Special Olympics i Warszawa i Polen. Special Olympics er olympiske leker for folk med utviklingshemming. Og Empo TV er til stede. Og vi setter over til Warszawa i Polen. Nå er det like før vi braker løs her. Vi står utenfor Legia stadion i Warszawa i Polen. Det er 8 deltakere fra Norge som skal inn på innmarsjen her nå snart. Og hva er det du skal gjøre her i kveld? I kveld skal vi ikke noe, vi skal bare i mars. Men i morgen så skal vi ta 400 meter, lengde pluss stafett. Kan du fortelle litt om hva som skal skje i kveld? Ja, det er innmarsjering og konserter og Simply Red her. Og noe dans her. Hvem er det som skal bære fanen som viser at dere kommer fra Norge? Roald? Nei, Marius. Det er Marius. Det er ingen av oss, det er en annen dame. Det er han. Det er han der. Kan dere bruke litt? Roald! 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 Og som dere hører her sånn nå, så er det en helt eventyrlig stemning. Vi skal vinne gullmedaljer. Vi skal kjempe for livet. Hva gleder du deg til mest i kveld? Fantastisk! What do you think is fantastic? Arenaen og alt disse lekene er så fantastisk. Alt er så stort. Jeg lover dere at jeg vil vinne både for Norge og Island. Både for Norge og Island! Presidenten for Special Olympics, øverste leder for hele arrangementet. Hvorfor startet mora di dette arrangementet? Fordi hun trodde på at sport kan få folk sammen og gi folk kraft og mot. Sport viser verden at alle hører med. På hvilken måte skiller Special Olympics seg fra andre idretter hvor det er funksjonsfriske, profesjonelle deltakere? Her feirer vi alle ferdigheter. Hvis du gjør ditt beste og trener hardt, betyr det ingenting hvilken utgangspunkt du har. Vi spør ikke bare etter hvem som er raskest, men hva er det raskeste for deg? Det er hvor langt du selv kan strekke deg som teller. Slik bør det være i alle idrettsmiljøer. Nå er vi så heldige at vi har fått snike oss med den norske troppen inn på selve Legia stadion. Det er en utrolig trøkk og en utrolig stemning. Jeg tror ikke jeg tar for hardt i, når jeg sier at det er flere tusen tilskuere på tribunen. Og jeg tror vi kan være veldig glad for at det ikke er tak, for da tror jeg faktisk det hadde løftet seg. syns dere om sånn i kveld? Nei! En gang til! Nei! Det tar lang tid å utdanne seg til å bli politi. Vår reporter Mats Solid er veldig opptatt av politiyrket. Og han og jeg dro til Kongsvinger, til Politihøgskolen, for å få vite mer. Og her får du se hvordan det gikk. Ja, vi vil bare ha. Så er det jeg som blir operasjonssentralen. Politi! Stopp! Nå er vi Empo TV her på Politihøgskolen i Kongsvinger, og vi skal gå inn og se hva som skjer her og hva de driver med her. Hvorfor ville du bli politi? Nei, det virker som en veldig spennende jobb. Mye forskjellig når du jobber, og morsom arbeidsdag. Det er et veldig uforutsigbart yrke, vil jeg si. Du har veldig mange muligheter å gjøre da, hver dag er ulik, og det var jo det som først og fremst fristet meg til å bli politi. Ja, nå skal vi se hvordan politiet trener opp hunder til å ta tyver og sånn, og siden jeg er liten pingle så vil jeg helst ikke bli bitt av en hund, så jeg tok min kjære kameramann, og han fikk jo lov til å gjøre det for meg. Så nå skal vi se hvordan det går. Ja, jeg må innrømme at jeg er litt nervøs. Her når du springer nå, ja, så kan det være greit at du stikker ut ene armen litt. Ja. Og ja, altså hunden vet nå at den liksom ikke skal vite etter hvor beskyttelsen ikke er. Ja, han ser at her er beskyttelsen, så han kommer til å gå inn og så biter jeg i arm. Jo, ja, jeg får hoppe i det. Au! Ah! Ja, den kjente jeg. Ah! Ligger ro. Ja. Er det godt? Slipp! Slipp, sa jeg! På plass. Kan du reise deg rolig opp? Ok. Rolig, ja. Så står du bare helt rolig der. Så må jeg sjekke at alt går bra med deg. At vi ikke har noen fyr med deg og sånn. Gikk det greit? Jo da, det gikk greit. Kjente du det? Ja, det var ikke så veldig stor forskjell. Det kjentes omtrent ut som at det var ikke liksom stort verre enn hvis du skulle liksom tatt taket med hånda og så dratt veldig hardt i genseren min liksom. Hva tenkte du når hunden kom og angrep deg? Da tenkte jeg, nå må jeg passe på å strekke armen ordentlig ut så hunden biter på riktig sted. Og samtidig tenkte jeg, kommer den til å legge meg rolig ned, eller kommer jeg til å slå meg litt? Og det merket jeg jo nå at den tok i såpass at jeg slo meg litt. Lærer dere om hvordan dere skal takle en situasjon når dere skal, hvis dere for eksempel pågriper en person med utviklingshemming? Til dels ikke, vi gjør ikke det, men vi får noe. Og så har vi også med oss noe fra annet da, men vi får litt, men ikke veldig mye. Vi har ikke gått inn på det enda, men det kan godt være at det vil bli en av caser vi får, for vi vet aldri hva vi havner opp i. Det har stått i avisen at politiet ikke har så mye med utviklingshemming å gjøre. Hva mener du med det? Det har nok kanskje vært på en måte underprioritert i politiet, for jeg tror politiet har følt at det har vært vanskelig. De har hatt lite kunnskap om feltet og sånt, men jeg synes det har tatt seg veldig opp i det siste. I kjølvannet av at det har blitt prioritert mye mer mot familievold og voldssaker og sånt, så har politiet blitt mye flinkere i avhørssituasjonen. De har vært flinkere til å dokumentere. Man har fått sånn barnas hus i en del byer, som har gjort at politiet også får bedre kunnskap og bedre hjelp fra andre etater til å få forståelse for å etterforske sånne saker. Så jeg synes det har vært en god framgang, men vi har nok en en vei å gå ennå for å bli enda bedre. Men hadde det kanskje vært en mulighet i fremtiden kanskje, at politiet lærer litt mer om utviklingshemming og hvordan de skal takle situasjonen hvis de fanger banditter eller ranere som er utviklingshemmede? Ja, det tror jeg absolutt kunne vært noe, men det viktigste tror jeg er at vi får gode samarbeidspartnere i de som allerede kan det. Nå er vi i parken, og bak meg her lærer de nå hvordan de skal legge ned folk i bakken og arrestere dem. Ja, men nå synes jeg det, Mats, at i stad tok jeg den hunden, så nå synes jeg jagger at de skal få lov til å pågripe deg. Ok, greit. Hvor er han kompisen din henne? Alfred. Ja? Alfred er nede på den butikken. Der er han jo! Stå i ro! Shit, bauer! Politi! Stopp! Stå i ro! Kom tilbake! Kom tilbake! Ligg i ro! Ligg i ro! Slipp meg! Ja, ja, ja. Bett om det selv. Å, fy faen! Ikke bann så fælt. Sånn. Så håper jeg du har lært litt nå, sant? Ja, da blir det med oss igjen. Da tror jeg jeg sitter over til studiet mens jeg går i fengsel, altså. Lykke til til Empo TV. Dere må klare uten meg. Åh! Hei, og velkommen til Empo-nytt. Jeg heter Steinar Vangen. Pengekrisa som har rammet hele verden har vært veldig tøff for Dissimilis i Bærum. De har 1,5 millioner kroner mindre enn de hadde før krisa, melder TV 2-nyhetene. Nå har Dissimilis bedt om ekstra penger fra staten for å kunne fortsette arbeidet. Da er det avgjort at funksjonshemmede Mikael fra Nordland vant kåringen Årets Lanunge. Han fikk 30 000 flere stemmer enn nummer 2. Det betyr at Mikael får bilde av ansiktet sitt på Lanusåpa i 1 år fremover. Og Empo TV gratulerer han med seieren. Det har kommet 2 nye kortfilmer om utviklingshemmede i høst. Den ene filmen handler om Victor, som begynner på skolen. Velkommen. Kan du gå og stille deg der, Victor? Den andre er dansk og handler om hvordan utviklingshemmede kan ha en best mulig hverdag. Begge kan du se gratis på nettet på nyhetssida til empotv.no. Finner du linker til begge filmene. Norske Åsmund Brøvik arrangerer nå i september en stor musikkfestival for utviklingshemmede i Moldova. Denne festivalen ble startet opp i fjor. Moldova er Europas fattigste land. Empo TV er i Moldova og lager reportasje fra festivalen og fra hverdagen til utviklingshemmede i Moldova. De reportasjene får du se senere i høst. For flere nye saker går du inn på empotv.no. Empo i Ski lager Norges eneste TV-kanal for og med utviklingshemmede. Vi trenger flere reportere. Vi trenger også flere teknikere. Men husk at du må ha utviklingshemming for å kunne søke. Kjenner du noen, eller er du en søker selv? Ring 64 87 74 76, eller les mer på empotv.no. Empo. Alt er mulig. Vi befinner oss fortsatt her på produksjonsavdelingen til Empo, men nå skal vi til varmere strøk. Det blir organisert turer til Spania for mennesker med utviklingshemming. Og vi var med på en sånn tur med ekteparet Jan Erik og Hanne Britt. Stadig flere reiser til Syden på ferie. Også utviklingshemmede reiser mer enn før, og får sine ferier lagt til rette på steder som Solgården i Spania. Solgården skal være et sted hvor du skal kunne komme og virkelig nyte ferien, for du skal føle deg trygt. Vi tok en tur til et ektepar som skal reise til Solgården. Hei. Det er Gardermoen fra Empo TV. Ja, så velkommen. Omgivelsene våre her på Solgården, så er det alt på ett sted, oversiktlig. Vi har vakthold både dag og natt, sånn at folk kan være her på Solgården og virkelig være på ferie. Ekteparet Rutshaugen er utviklingshemmet. Nå driver de med de siste forberedelsene før de skal reise. Får legge det inn sånn og... De greier seg godt, og de reiser uten ledsager. Og de betaler kun for seg selv. Putte alt ned etterpå. Vi spurte om utviklingshemmede får noen støtte til å reise til Syden. Bilen har hentet oss halv åtte morgen til. Vi betaler jo alt selv, vi. Vi får ikke noe støtte helt opp. Kommunen burde støtte det, det synes jeg. Ja, det er bare et eksempel at det betaler bare en egen av det, da. Ekteparet har ankommet Gardermoen, og de venter spent på flyet som skal bringe dem til Solgården. Vi prøver å fjerne alt det som kan være komplisert i en reise til Syden. Vi tar oss av folk av ferja. De kommer på flyplassen, og når de er på flyet, når de kommer på flyplassen i Alicante, og så videre. Takk for sist! Jo, hei sann! Korslig! Korslig velkommen! Det er åndebitt. Se gamle Solgården der, og her kan vi kose oss da i 14 dager om litt. Ja, det går bra, Anne-Britt. Det går bra, Anne-Britt. Det er kjempeflink, Anne-Britt. Hvor er det vi skal bo her? Anne-Britt Rutshaugen, her borte. Må jeg ha noe å drikke av selv? Ja, det ordner det, Anne-Britt. Ta på torsk, ja. Det var kjempefort, det, Anne-Britt. Ja. Vi må ta i øfkassene litt. Resten av dagen brukte Jan-Erik og Anne-Britt til å sitte på verandaen, nyte varmen og prate om hvordan reisene har gått. At vi reisene her på egen hånd, det er tøft. Ja, jeg var litt redd i går. Men du møter forskjellige mennesker, og hvordan du kan takle det. Og det er veldig... Du er veldig flink, Jan-Erik. Hva slags tilbud har dere her på Solgården? Vi har både uteaktiviteter som basseng, vi har tennisbaner, vi har minigolf, vi har petanca og boccia, vi har turløyper som vi har laget. Vi har også inaktiviteter som kino, spillekonsoler, biljard, darts, etc. Oi, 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 oi. Det var ikke meningen. Borrelera, bokalera. Jeg synes det er veldig godt her. Men vi også prøver å ha hver kveld noe som skjer. Vi har alltid til stede en lege som er på vakt som vi sier, og så har vi sykepleiere. I tillegg til det så har vi fysioterapeuter til stede, Så det et helseteam som tar seg av våre gjester. Vi to faste sykepleiere som jobber her, og så kommer det fra Norge 3 frivillige sykepleiere, som vi kaller det, og en lege som også her frivillig. Det fint at det lege og sykepleiere her på Solgården? Kjempefint. Det og til og med at de norske? Ja, det har veldig mye å si. Det går organiserte handleturer fra Solgården til byen Benidorm. De ble med på en sånn tur sammen med Jan-Erik. Nå jeg i Benidorm og på en handletur som andre kunne ikke bli med. Det var jo veldig synd ikke andre kunne bli med, og det må bare gjøre det beste ut av ting. Oi, her var det en dame, vet du. Kan jeg gå og se hva det for det her sånn? Det kan vi gjøre, vet du. Det ladies stor, eller Lars? Lars. Den mye Lars. Stor. Gracias. Yeah. Norway. Noruego. Adios. Nå må vi være fornøyd med. Skal vi sette oss der? Der virker det koselig ut. Ja, der ser det veldig koselig ut. Ja. Dette blir kjempegodt. Una copita. Y otra copita. Nam, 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 nam. Det var veldig godt. Ukas musikkvideo fra gruppa Blind Date, som spilte sammen med pianisten Steven Eccles på Decimalisfestivalen i sommer. Husk at hvis du med i en musikkgruppe som har laget musikkvideo, kan du få den spilt her på Empo TV. Syns dere det ok? Ja, ja. Du prøver bare å konsentrere deg, du. Jeg prøver bare å flippe deg ut, jeg. Let's go! Takk til Megabåndet! Takk skal du ha, Ungesal! Takk skal du ha, Chris! Kos dere, og jeg vet dere kommer til å få en kjempedag I fortsettelse på dagen, og så ses vi også I morgen. På våre nettsider legger vi ut en nyhet hver dag. Og hvis du ikke kan lese, får du nyheten opplest. Sjekk mer på empotv.no. Takk for I dag, og ha det bra!